वालेकुम। उलन साकर के कप्तान आदिल हमारे दरमियान। आदिल भाई, आज मीटिंग में आप आए, यहाँ तशरीफ़ लाए, और यहाँ इसका मकसद ये था कि जो कांदिदात जो थे खालिद साहब एंड तैमूर जी, वो अपना मकसद आपको बयान कर सकें, तो इसको आज की महफिल को आप कैसा देखते हैं? Dekke personlig at vi her for å støtte en person eller den andre. Vi ikke imot noen personer, alle som står som kandidater. Men det veldig godt å høre. Jeg synes de andre også bør arrangere noe sånt. Da det ikke tid igjen for det. Men de burde ha gjort det, og det ikke noe som feil med det. Det ikke smisking å invitere noen. Jeg synes at alle i hele forbundet må komme sammen igjen for å bli forsamlet. Forenet, det det viktigste akkurat nå. Jeg inviterte dem i går på turneringen vår, og de kom dit, for vi en cricketfamilie. De inviterte meg, og jeg kom hit og støtte dem, møtte dem, så synes jeg veldig hyggelig at jeg ble inviteret.